For en stund siden så spurte min 6 år gamle sønn, han spurte meg, pappa, hvorfor må alle mennesker dø? Så var ikke jeg sikker på hva jeg skulle svare, så bare sammenlignet med naturen, så sa jeg at ja, det er jo sånn det er med blomstene og trærne. De begynner som et lite frø, akkurat som oss, og så vokser de, blir større og større, og til slutt så visner de og dør. Det er jo ikke noen forklaring egentlig, i hvert fall ikke i eksistensiell forstand. Men ja, han sa ikke noe på det heller, han bare spurte videre. Men pappa, må jeg også dø? Og så sa jeg at ja, det er lenge til. Men det så ikke ut som at det tidsaspektet var noe særlig trøst for han. Så han brast i gråt og ropte ut at pappa, jeg vil ikke dø. Dette inspirerte meg til å lage en vuggesang til alle barna mine, til forkynningstekst, eller kohelhetstekst. Jeg jobbet litt med på den tiden, og skrev noen oppgaver på studiet. Men så ble det jo litt drastisk da, og alt det voldsomme budskapet om døden rett inn i trynet på barna da, sånn på kveldstid. Så da tok jeg det på hebraisk. Jeg tenkte at da får de inn musikken, og jeg sitter ikke nå, og så kan budskapet komme senere. Ok, så det var kanskje like mye for min egen del at jeg tenkte å bearbeide min sønns dødsangst. Det er i hvert fall opphavet til dette prosjektet, og den vuggesangsteksten, den lyder sånn her. Alt er et pust, sier Kohelet. Ja, alt er bare et pust. Hva har mennesket igjen for sitt strev av alt det de strever med under solen? Slekter går og slekter kommer, men jorden står alltid ved lag. Solen går opp og solen går ned, så skinner den seg tilbake til stedet der den går opp. Vinden blåser mot sør, så dreier den mot nord. Stadig smurer og skifter den og tar fatt på samme rundgang igjen. Alt er et pust, sier Kohelet. Ja, alt er bare et pust. Og da ved sengekanten så lyder det sånn her. Dere Kohelet ben Davi, Melech Birushalayim. Dere Kohelet ben Davi, Melech Birushalayim. Oh.
Thank you.
Vi skal ta den rareste låta nå, så vi blir ferdig med den tidligere på konserten. For vi skal jo nå da se litt nærmere på en poet, eller en teolog, det kan man så kalle det. En mystisk skikkelse fra 300-tallet før Kristus. Ja, og vi skal... Nå skal vi messe, eller ikke vi da, jeg skal messe meg gjennom hele kapittel 2 på hebraisk, men den teksten om den farken. Ja, der angis en del av hans hovedtema. אמרתי אני בניגון לך מען עשך ושמחה ורבתוי והנה גם הוא לזחוק אמרתי מעולה ולשמחה מה זה עושה תארתי בליבי למשוך ביין את פסעי וליבי נוהם בחוכמה ולחוס בסכנוס עד אשר איזה טוב לבני האדם אשר יעשו תחת השמיים מספר ימי חייהם הגדלתי מעשיי בניתי לי בתים נתתי לי קרם עשיתי לי גנות ופרדסים ונתתי בהם אסכול פה. עשיתי לי בחירות מים, ואשקוט מהם יער צומח חזים. עניתי עבדים ושפחות, ובנבית איילים. גם מקנה בקר צאן הרבה חיות, מכל שהיו לפניי בירושלים. כנסתי לי גם כסף וזהב וסגולת מלכים והמדינות. עשיתי לי שרים ושרות ותענוגות בני אדם שידה ושידות. וגדלתי והוספתי מכל שהיה לפניי בירושלים. אך חוכמתי עמדה, והחכם מנב בראשו, והכסיל בחושך עולה, וידעתי כמה שמקרך נקרה את כולם, ושנאתי את החיים כרעדה, המעשה כי הכל נהיה ולא תרומה. וכל אשר שאלו לא אבסלתי מהם, לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח מכל עמלים, וזה היה חלקי מכל עמלים. ופניתי אני בכל מעשיי שעשו ידיי, ובעמל שעמלתי לעשות. והנה הכל הם ורעות רוח, ואין מתרום תחת השם. ופניתי אני לראות חכמה והוללות וסיכות, כי מהאדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשו. וראיתי אני שיש יתרון לחוכמה מן הסכלות, כתרון האור מן החושך
כי תרון האור מלחושך. איך החם מנם הראשון, והכסיל בחושך חולה, וידעתי גם אז, שמכאחד יקרה את כולם, ואמרתי אני בריא, כמקרה הכסיל גם אני יקרה, ולמה חכמתי אני אז יותר, וליברתי בריא, שגם זה אהבה. איך החם מנם בראשו, והכסיל בחושך עולה, וידעתי גם אני, שמקרה יקרה את כולם, ושמתי את החיים כרעם, kommer for alle de betydningene. Så da er det mindre
konkluderer det. Altså at alt er forenlig. Det trenger ikke å si at alt er forenes. Så hvis det ikke finnes noe mer enn kun dette livet, er alt da bortkastet? Altså er det det hva hele mener? Og mener at absolutt alt er forenlig, eller er det nesten alt? Han snakker nemlig om Gud noen steder i boka, som motstrider det. Likevel kan ikke mennesket fatte det Gud har gjort fra begynnelse til slutt. Jeg skjønte at ingenting er bedre for dem enn å glede seg og nyte det gode i livet. Alt skapte han vakkert, hver tid til sin tid. Ja, alle tider har han lagt i menneskenes hjerte. Hva har den som arbeider igjen for alt sitt strev? Alt skapte han vakkert, hver tid til sin tid.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Det er en tid for alt som skjer ute i himmelen. En tid for å gråte, en tid for å le, en tid for å sørge, en tid for å danse. En tid for å lete, en tid for å miste, en tid for å tie, en tid for å tale. En tid for å elske, en tid for å hate, en tid for krig og en tid for fred. En tid for å fødes, en tid for å dø, en tid for å fødes, en tid for å dø. Alt har sin tid, det er en tid for alt som skjer under himmelen. Thank you.
Huh?